har du vet USA som er innvandring de siste 20 årene, spesielt fra Mexico, søramerikanske land, at veldig grunnlag i USA er verden forandrer seg. Republikanerne taper mer og mer stemmer for det blir færre og færre gamle, hvite, simple mennesker. Det blir mer små, brune, sultne mennesker. Så det kommer til å forandre USA ganske kraftig de neste 10-15 årene. Det er fordi at du har blitt familie mot muslimerne der. Og både England tenker noe seriøst på at folkeavstemning må gå ut av EU. Hun er barnebarn til Le Pen. Hun leder Nasjonalt Front nå. Og hvis det får overgangsprosent, så må de også stå på framtiden. Så det Vesten må forstå, at muslimene må tas med samme midler som IS selv bruker. Men også skal du ta det? Altså hive ut alle som har innvandret. Altså få vekk disse her som har tenkt å starte borgerkrig. Få de vekk. Altså hvis ikke de får vekk IS, så må vi få vekk de. Altså de må få vekk IS. De er muslimer selv, så de kan få vekk IS hvis de vil. Hvis de ikke vil, så må vi få vekk de. Men hør litt, sist gang jeg sjekket tallene, så hvis du ser i Norge, folk som ikke er født i Norge, og barna folk som ikke er født i Norge, utgjør ca. 14,5% av befolkningen. En god del på landet, riktig nok, men det var veldig nok for å hive. Du ser jo kona til en mulla. Hun ligger på sofaen og drømmer om IS. Eller var det IS hun drømte om? Det var gjerne det da, men det skrives i hvert fall helt likt. Hvordan kan vi se forskjellen på det? Hvordan skal du gjøre det? Skal du hive ut alle som er født i et visst land? Eller skal du hive ut alle som sier det er muslimer? Selvfølgelig, jeg sier nå har ingen form for realisme. Det vet jo både meg og deg. Jeg vet at det er sikkert sånn intensitet at du har veldig lite drøm i minst i dag. Hjelpplaner er simulert på det. Ja, jeg vet, ja, jeg tror sikkert fant. Ja, Burgos, ja, vi skal til Burgos. Ja, Burgos, riktig. Var det ikke høyt til Burgos? Ja, ja. Jo, vi skal, vi er helt riktig. Ok, unnskyld, det skal ikke være. Nå gikk hoven min nesten i to. Ja, for var det ikke den fineste av det til høyre? Nei, vi skal ikke av til høyre. Og det var en annen by da? Jeg kan si at vi skal jo ikke til Victoria, vi skal ikke til Gasteiz. Vi skal ikke der. Har vi kommet så nær allerede? Ja, det er det vi har. Det går fort med denne veien. Altså jeg sier at dette er jo en av de få bomveiene hvor jeg virkelig føler at jeg får det jo igjen for å betale for det. Gjør ikke det i Frankrike egentlig? Jo, det er bra. Nå lå jeg på dass, men det er vel drøyt for en dass. Du får alt kjøpe en dass på den prisen. Jeg skal ta Arild vet jeg kan veien minst like godt som vei, så skal jeg ikke komme mer baksete og vet du, det du skulle hatt var en skjerm der som viste det. Du så det der. Men jeg vet hvor lenge du følger med. Kanskje vi skulle ha 2 skjermer til å koble? Nei, det kom igjen. Begynner å synes amerikanske mobiler som er skjermer. Jeg kan si at meg og Sigurd har stått og sett på amerikanske mobilvideoer, og vi synes det er ekstremt komisk. Det viktigste er hvor enda du får plassert de 4 innvendige skjermene, også en utvendige. Du må ha det. På YouTube, folk som har bygget sine egne mobiler, eller reklame for folk som får firma. Helst ikke sånn som bygger de, men de